Lenin hadde 340 mål for 20-30 år siden. Nå er det 140. Hvor er det blitt av de 200 målene? Kan du tenke på at de 200 målene hadde vært verdt i dag? Eller? De selger altså, hva de sier, de skal selge de 140 målene for et eller annet sted mellom 500 og 800 millioner. Ja, da kan du legge på at 200 mål til hadde vært ytterligere en sted mellom 1 milliard og 1,6 milliarder. Da. Det som er så fint med eiendom, de har sluttet å lave dem. Det råtner ikke, altså tomter. Travet trenger ikke 12 eiendomsselskaper som alle skal utvikle sin lille tue. Det er mye bedre å ha ett eiendomsselskap som i samarbeid med lokale krefter utvikler, og så må vi slutte å selge. Vi har jo sett eksempler opp gjennom historien på at man har solgt unna ting, og det er stor forskjell på å selge randzone eiendommer som du som han nevnte om Øvrevold, men å selge hele baner og flytte dem. Men at vi skal selv være med på å utvikle, og for ikke minst selv være med på å høste gevinsten som ligger i utviklingen. Det mener jeg. Og hvis du ser for deg hva jeg tror er fremtiden, da, vi må få mer publikum til banen, de må ha mer fasiliteter. Men er det gitt at treningsanlegget må være midt i sentrum? Kan vi ikke ha, kall det racingarenaer i sentrum, og så har vi flotte treningsanlegg rett utenfor? For det er for dyrt å ha store eiendomsmasser sentralt. Ja, altså, det spørs hvilke eiendomsmasser du tenker på. Men hvis du ser på Ullevål stadion, hvis du går tilbake til da jeg var guttunge, så var det jo ingenting der. Det lå en liten rønne som ble kalt for rønna, en sånn grønn bu. Og ingen butikker, ingenting, og så var Autostern på den andre siden og solgte Mercedeser. Nå har de bygget opp det til å bli helt fantastisk. En fantastisk fotballanlegg med både inndørs treningsmuligheter og masse møtelokaler. Det er flotte publikumsfasiliteter, og alt er betalt av de som har utviklet dette her. Det er jo ingenting i veien for at vi kunne få til det samme, for eksempel på Bjerke. Utvikle randzonene, og så bygge opp treningssenteret på Nannestad. Leangen har en racingbane som utvikles sammen med lokale krefter. Om det blir næringsbygg eller leiligheter eller en blanding, det skal jeg ha utsagt, for jeg kan ikke reguleringsplaner oppe. Men jeg er helt sikker på at du går inn og snakker til kommunen der oppe. Og så har man et flott treningsanlegg utenfor. Poenget er at travet har masse verdier, og de verdiene må forvaltes profesjonelt. Og i et helhetlig bilde. Det er fellesskapet som har bygget disse verdiene, og det er fellesskapet som bør bestemme hvordan de skal investeres på best mulig måte for fellesskapet inn i fremtiden. Og det er jo ikke uten grunn til at veldig mange av Norges rikeste menn enten har drevet med å lage kjeder, eller så har de utviklet til eiendom. Og det er utrolig mange eiendomsmillionærer i Norge. Det er ingen grunn til at ikke travselskapet også skulle kunne bli en eiendomsmillionær, hvis vi bare gjorde dette helt profesjonelt. Hva skal til for at det skal bli helt profesjonelt, da? Jeg tror at man må få en forståelse for at det å drive en publikumsidrett, det er faktisk forretning i tillegg til å være sport. Vi må investere for å få attrahert mer publikum til banene. Og jeg tror at vi må få på plass et DNT-styre som er fremtidsrettet, og som tør å ta, kan du si, de tøffe beslutningene. Og det er ikke en veldig tøff beslutning å fusjonere disse eiendomsselskapene. Og i hvert fall ikke hvis man greier å skaffe, og det tror jeg man gjør, en ekstern kjøper som vil plukke opp de andelene som de mindre travlagene absolutt vil selge hvis de vil ha tak i kontanter. Og jeg mener jo at flotte treningsanlegg 10-20-30 kilometer fra løpsarena er en utmerket løsning. Og det å være med på å utvikle eiendom og bli sittende igjen med en eiendel, for det første ta en del i få sin del av, kan du si, utviklingsgevinsten, og deretter sitte og ha en kontinuerlig cashflow fra disse eiendomsinvesteringene i all fremtid, det må være nesten en no-brainer. Så i fremtiden så skal norsk trav, hvis du ser det som en helhet, da, tjene penger, og galoppsport, tjene penger også utenfor det vi driver med i dag? Ja. Altså vi sitter på verdiene, og det dummeste vi gjør, det er å selge de verdiene og bruke dem opp.
For da går det et eller annet antall ti år, og så har vi ikke noen verdier og ikke noen flere hesteeiere. Vi må innse at vi trenger flere hesteeiere, vi trenger høyere premier, det trenger trenerne, vi trenger helst mer oppdretterpenger og så videre. Og vi må rett og slett jobbe med det, kan si, en hurtigarbeidende komité, jobbe med å få det opp, og da ligger det så mye gevinster I dette her, at jeg helt sikker på at det vil være ganske hyggelig. Hvor langt perspektiv snakker vi om her på å komme langt på vei med de visjonene som du her beskriver? Hvis Trav-Norge var enig og synes dette var en god idé, så mener jeg at du bør ha dette eiendomsselskapet på plass I løpet av året. Og da bør du ha, og kanskje enda fortere, du bør kunne ha belåningen på plass I løpet av året. Men du vet at med en gang snøballen begynner å rulle, så går dette faktisk ganske fort. Selv om du skal gjennom kreditorvarsler og forskjellige fusjonsprosesser, og få verdivurdert alle eiendommer og sånt. Det må jo skje på en verdinøytral basis. Ja, så men si at du får til det I løpet av året, men bare det å få visjonene, at nå skjer det noe. Og så får du ansatt en topp utvikler. Du har fått foretatt låneopptaket, du begynner investeringene, folk ser at det blir endringer. Da får du en ting til. Du får en fornyet optimisme, være seg på trenerstallen, på hesteeiersiden eller på oppdrettersiden. Man må jo tro på fremtiden. Og jeg tror det innmari viktig at vi tror at det en fremtid. Ditt ståsted I hvert fall klart hva gjelder Leangen, det at vi ikke bør selge. Det som det store spørsmålet på Leangen egentlig, hvis man liksom prøver å heve blikket litt, det lettere å flytte hestene til publikum, eller publikum til hestene? Og jeg tror at med den kampen man I dag har om publikumstid, og krav til bekvemmeligheter, at det lettere å beholde Leangen sentralt som en racingarena og bygge en godt treningsanlegg på et av de foreslåtte stedene. Det tror jeg mye lettere. Det realistisk? Ja, jeg tror det. Men lokalt så vil jo da hevde at dette en lokal beslutning. Ja, og da får de drive lokalt. Da melder de seg jo ut av fellesskapet. Mener jeg. Og da jo pisken der at det en lokal beslutning, men det faktisk Rikstotos beslutning om de skal få lov til å investere I en ny bane. Og da det jo litt avhengig av ståsted. Rikstotostyret vil jo da foreta en sikkerhetskontroll av alle budsjetter og forutsetninger og regnskaper og sånn. Men fremfor alt se om det I fellesskapets interesse. Og så ikke så må vi jo gi de advarslene som trengs. Men har du kommet noe lenger I din dialog med sterke krefter, sterke meninger, som jo delt opp I Trondheim, som har vært gjenstand for sterk debatt? Jeg tror vi har hatt noen møter, og vi jobber jo med å prøve å unngå denne, kan du si, voldgiften. Den bare ødeleggende, den splitter Trøndertrav I to. Man har et styre hvor folk marsjerer ut og ikke vil la seg velge, og man greier ikke eller velger å ikke ha valg og skal nå ha en ekstraordinær generalsamling. Denne sporten preget av alt for mye konflikter, intriger, ryktemakeri og alt mulig rart. Jeg tror det veldig viktig at skal vi komme noen vei, så må vi trekke I samme retning. Så vi prøver å finne en omforent løsning, og jeg hadde noen møter for noen dager siden, hvor vi liksom presenterer denne ideen om fellesskapet. Og det klart at det stor forskjell. Altså, jeg vet ikke hva Leangen kan utgjøre av totaliteten, men hvis vi sier at det 10%, da, så det jo klart veldig stor forskjell på å være med på å løfte 10% av et lån på 1 milliard, som kanskje veldig mye går til, akkurat Trøndelag, for det jo en stor hesteregion, på å investere der. Og det å skulle gjøre det selv på egen rygg, for de har jo ikke cashloven, men totalsystemet har cashloven til å betjene slik gjeld. Hvor hardt du villig til å kjempe for at det ikke skal bli et salg slik det har vært skissert tidligere? Jeg føler at vi har sagt fra hva konsekvensene kan være. Vi har sagt fra hvordan det nåværende Rikstotostyret ser på fremtiden, med satsningen på publikum tilbake til banen, eventer og så videre. Vi skal jo bøye seg, som jeg sa, gitt at regnstykkene henger sammen, da.
men jeg forutsetter det, og det virker det som det gjør. Vi skal naturligvis bøye oss av hvis dette et ønske fra Trav-Norge, men da du tilbake til det, jeg vil at Trav-Norge skal ønske det. Hvis vi fortsetter sånn som det nå, så vil jeg gjerne at vi i hvert fall har på plass et nytt DNT-styre, og et nytt Midt-Norge-Trav-styre som sier ja. Men vi skal ikke stoppe den prosessen, med mindre det åpenbare feil og mangler. Det stikker mot det vi tror på. Vi har gjort dem oppmerksom på hva konsekvensene kan være. Og så får vi de velge. Kan du gjenta hva de konsekvensene kan være? Altså, hvis alle baner lykkes med å bringe publikum til banen og skape store opplevelser, men denne nye banen i Trøndelag ikke gjør det over tid, så vil det jo da bli kanskje en bane på linje med hva vi kaller en lokalbane. Og vi er nødt til å gi spillerne hva spillerne vil ha, og vi er nødt til å gi hesteierne hva hesteierne vil ha. Og hvis ikke de finner det på Leangen eller på Melhus eller på Klæbu, ja, så blir det ikke så veldig mange løp der. Allerede til neste år så vil du se endringer i tildelingskriteriene for V75-dagene. Du premierer de som får publikum på banen, premierer de som får alternativer inntekter, får sponsorer og så videre. Det i hvert fall min idé, og det sittende styres i det at vi skal prøve å gjøre det litt annerledes.